Desiree her fra Desirees lappeteknikk. Jeg tenkte jeg skulle i denne videoen vise deg noe litt annerledes enn hva jeg pleier. Så hvis du ser her, dette er altså resteboksen min. Jeg har en sånn boks for hver farge. Og når jeg får noen rester, så pleier jeg å legge det opp i den boksen. Det jeg har gjort i dag, det at jeg har gått gjennom boksen min. Den var kjempefull, og nå har jeg gått gjennom alt sammen, så jeg sorterte. Og det jeg da gjør, da lager jeg meg en bunke med striper som måler 2,5 inch, en bunke med striper som måler 2 inch, en på 1,5 inch, og så blir det en bunke med striper som er litt mindre. Resten som ikke kan bli striper, de ligger oppi her, sånn at når jeg skal lage ting som for eksempel, sånn som denne her som er begynnelsen på en liten koppebrikke, så er det lett å bare ta opp i restene og bruke av dem. Ofte når jeg rydder i restene mine sånn, så finner jeg noen ting som jeg kjenner at jeg har ikke så lyst til å sy med. Og her fant jeg en liten bunke med stoff i blått og rødt, og det har jeg tenkt å legge i donasjonsboksen min. Sånn at etter hvert når det er litt i den boksen, så skal jeg gi det til skolen. Så det var det jeg ville si om rester. Disse restene på 2,5 inch, 2 inch og 1,5 inch og mindre, da har jeg egne bokser som jeg legger de opp i. Sånn at når jeg finner et mønster som krever striper som skal ha en viss bredde, da er det lett for meg bare å gå i den boksen og bruke dem. Skulle du trenge noe til hobbyen din, så finner du butikken på www.lappeteknikk.no. Og jeg har også en Facebook-gruppe som er veldig kjekk å være med i. Den heter På syrommet med Desiree, og for å få være med i den, så må du ta kontakt med meg. Så det må ikke du nøle med å gjøre hvis du har lyst til å høre til en liten kjekk gruppe som syr lappeteknikk. Så da ønsker jeg deg en fin dag, og velkommen tilbake. Ha det!